Hei sammen sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny vlogg med meg her i dag. Jeg tenkte jeg skulle fortelle litt om gamle stiler som jeg skrev når jeg var på barneskolen. Jeg fant igjen tre stykker når jeg var hjemme hos pappa, og det var mer enn nok til at jeg ble bare helt... Jesus Christ, Bordeaux! Er det mulig? Jeg var et kreativt barn, for å si det sånn, og jeg håper at du synes at det her er gøy, for det her er rett og slett... Jeg tabber meg ut direkte her nå, altså all verdighet for meg, det blir bare boff borte, tror jeg. Så please ikke trykk på unsubscribe-knappen, altså... Om en, vær så snill, subscribe meg etter det her. Men i alle fall... Dere ser jo på skjermen her nå hva som står. Men, Næråse 2030. Jeg er oppvokst i Næråse. Bare sånn, det er sagt innledningsvis. Hei, dette er en fortelling om Næråse 2030. Forresten er jeg 41 år og har en fin familie. Det er veldig viktig å ta med det. Og tøffe søskenbarn og mye annet. Jeg har ikke akkurat snakket så mye med søskenbarna mine de siste årene, og om de er noe særlig tøffe, det vet jeg ikke. No shame i det hele tatt, jeg har bare ikke snakket med dem på mange år. Ja, da får jeg begynne! Og jeg er en oppfinner! Altså, her har vi hva jeg trodde om meg selv. Altså, jeg husker ikke at jeg ønsket å bli oppfinner, så jeg ble overrasket selv når jeg leste det her. I fjor lagde jeg en tidsbil. Når jeg skal til butikken, trenger jeg bare å trykke på en knapp. Er ikke det jo sånn biler har blitt nå til deg, så at du bare trykker på en knapp, og så starter den. Så jeg var ikke så langt unna. Det her ble skrevet om barneskolen, liksom. Så det her er sånn... 98-99 rundt der. Men nå må jeg ikke glemme å si at jeg er slaver! Bare til stener. Å, herregud. Her er det luksushotell med badebasseng, som er nå 10 kvadratmeter. Jeg visste ikke hvor mye det var, for jeg husker at jeg syntes at 10 kvadratmeter, det er sjukt mye, ass. Jeg har bodd på 10 kvadratmeter, det er ikke mye. Før het skolen her Fagernes skole, men nå heter den Nesens skole. Hvorfor det? Det vet jeg ikke. Og det sto videre der, men jeg er bare sånn... Jesus Christ, jeg klarer ikke mer. Så det ble bare med det. Men ikke fortvil, for jeg har to stiler til. Ok. Arafat og Bush. Dette har skjedd. Året er 1999. Palestinas statsminister, jeg vet ikke om det var Palestinas statsminister den gangen. Yasir Arafat har stjålet husnøkkelen. Oh Jesus Christ. Husnøkkelen inn til Det hvite hus. Amerikas president George W. Bush har nå tenkt å erklære krig. 2000. Vi våknet av at det smalt i en bildør. Og like etter hørte vi tramp av støvler i trappa. Deretter hørte vi en svak griselyd fra døra av alle ting. Så hørte vi at døra gikk opp. Da begynner det å bli spicy her også. Vi, Mia, Petrus, mamma og pappa, var hjemme. Derfor var det enda mer merkelig. Petrus og Mia snek seg inn til foreldrenes rom. Alle fire var musestille. Mor og far listet seg på kjøkkenet for å hente stekepanner og andre ting til å slå med. Jeg vet ikke helt det. Er det truende, eller? Altså, hvis det plutselig kommer noen på døra mi nå, så blir det sånn... Nå er det kompisen. Er det noe? Kan også være at de hadde en sånn stekespadde, som de stod bare med og bare... Du kommer ikke forbi her! Jeg har ikke noen stekespadde, for begge to måtte orke ganske, så... Men alt sammen rakk de ikke. Innbrudstyven kidnappet dem. Mia og Petrus. Senere samme dag, foreldrene og barna kommet inn i Amerika. Hvor var vi egentlig først da? Var vi i Palestina, eller?
Og dessuten senere samme dag har vi da gått fra Palestina til Amman. Hæ? Deretter ble det først kjørt til Det hvite hus, og hvordan... Hvilken rolle har de foreldre her til Det hvite hus? Der var verdens beste krigere samlet. De skulle krige mot Palestina. Bush spurte om foreldrene, Alexandra Balder, først og slett fikk vite om det her. Og heldigvis for meg, så var resten av den stilen her borte. Jeg fant ikke igjen noen flere sider, så hva som har skjedd her, det vet jeg ikke. Men... Å, herregud! Dette må være sånn type 7. klasse, 8. klasse rundt der. Med tanke på at det er politikk. Jeg blir flau av meg selv. Så har vi da en av mine første engelskstiler. Det er jo da veldig engelsk. Jeg skal prøve å få det til å bli sånn som det er. Jeg gruer meg til å fortelle det her. Fordi det er et type sånn hvor vi begynte å lære oss engelsk. Childhood memories. When I was 5, I go in the kindergarten as child most. In the end of one day in the kindergarten, I got a chewing gum in my hair. I don't remember who or why I got it there, but I got it in any way. Det husker jeg faktisk. My mom fetched me up that day. Then she saw the chewing gum. She drove me to the hairdresser. She cut all over my curls. I remember that I was unhappy. All my curls that I loved so much was gone. I remember that the hairdresser asked me about I want the curls in a small transparent bag. I would, but my mom said that I wouldn't. Very dramatic. When we drove to fetch up my daddy, my mom said that they soon would come back. But they didn't. Jeg kommer tilbake litt nå da, ikke sånn kjempe mye, men litt litt i hvert fall. Ikke sånn korketrekk-krøller som jeg hadde den gangen, men litt i hvert fall. Litt mer bølger. My daddy asked where my curl was, then I answered in the ash can at the hairdresser. Still, after 9 years, I don't have got them back. Engelsken var veldig sterk på det her, og ja, i en gang i tiden så fikk jeg en 5 i engelsk. Yay me! Men videre da, så fant jeg jo også et par andre ting hos pappa som jeg gjerne vil vise dere, som jeg da, altså nå har jeg drit meg ut såpass, så jeg kan like så godt bare gjøre det videre. Så jeg må bare se ned på PC-en her, fordi jeg må nesten se det dere ser når jeg lager det her. Så sorry om blikket mitt går mye ned her. Det vi ser her nå, det er jo da utsikten hos pappa. Det har ikke alltid vært så mye utsikt, fordi når jeg bodde her, så var det da skog helt inntil veien her. Og i den skogen her så lekte jeg veldig mye hjemmeskyld, i hvert fall på vinteren, med gutta som jeg har vokst opp med. Og jeg er sjukt god til å gjemme meg. Altså, ja, det var en stor skog, men altså, de var mange gutter, og de var dårlige til å gjemme seg. Så jeg husker en gang så lå jeg i, jeg hadde lagt meg i veikanten, fordi jeg orket på en måte ikke å gjemme meg så veldig den gangen, fordi det blir litt kjedelig etter hvert å gjemme meg sjukt bra, liksom. Så jeg la meg da helt inn til veikanten, men under en sånn snøfonn på en måte, så jeg var jo gjemt, men jeg var liksom litt likevel. Og jeg ser da gutta går i skogen der, for det var jo der vi skulle gjemme oss. Vi hadde jo sånn avgrensede områder, altså han hadde ikke lov til å gå dit, og ikke lov til å gå dit, og holde tiden på en bla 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 bla. Og jeg var jo godt innenfor det, altså, de kunne liksom løpe helt bak huset til pappa, liksom, så stress, og til og med lenge bak enn det også. Så jeg var godt innenfor grensa.
Men de gikk rundt omkring og lette så sjukt lenge, og jeg husker at jeg så den der lommelykta drive og flashe rundt omkring. Og alle gutta ble finne på sånn 3 sekunder liksom, fordi de var dårlig til å gjemme seg. Sorry hvis noen her ser på deg, men dere var dårlig til å gjemme dere. Og da går det da rundt, og de begynner å bli litt lei, ikke sant? Altså etter å ha drevet lett etter meg ganske lenge. Og jeg tror jo klart at jeg lå i den snøpånda her i en time før jeg bare fant ut at dette hadde jeg gitt det med. De finner meg ikke, så jeg går inn da. Og de ble da sjukt pist, ikke sant, når de ser at jeg sitter inne i stua. Og de har da drivet jo lett ute til meg i 2 timer. Jeg har fortsatt litt dårlig samvittighet for det, men herregud da, de... They had it coming, for å si det sånn. Men uansett, det jeg da skulle fortelle er at utsikten hos pappa er helt amazing. Og det her er jo hvordan jeg så ut i 2005 og 2006. Når jeg sier at jeg har heksehår, så skjønner du kanskje hva jeg mener da. Altså, håret mitt har en tendens til å stå i en trekant. Så det er jo litt derfor jeg da valgte å klippe håret til hit. Fordi det blir supervolum nederst her, fordi all volumen mitt starter under øra. Og så, der ser du jo også, der er jo ubehandlet hår, ikke sant? Så håret mitt er jo rett. Som rett bløyte på den tidspunktet der, for det var jo etter at klemmene mine var borte, ikke sant? Dette var 10. klasse. Tenk på det, herregud! Det er bra vi bare blir vakrere om året, er det jeg kan si om det, for å si det sånn. Jeg hadde jo en god del veninner når jeg vokste opp, selv om jeg ikke... Jeg har vært en sånn person som har... Jeg har ikke vært en sånn fast gjeng. Jeg har... Prøvd å være venner med alle. Det var jo egentlig veldig koselig da å se igjen sånn som det brevet her. Eller det er ikke brevet i den forstand, det er veninner som har tegnet til meg. Så det var jo egentlig veldig hyggelig. Noe av det som jeg har for mye skryt for er jo, som jeg sa i en tidligere vlogg her, at jeg støttet opp vennene mine når de ble mobba. Og lærerne skrøt veldig av at jeg ikke var med i en kastgjeng. Jeg leker med alle. På en måte, jeg synes at det har vært en god verdi for meg, for det har gjort at jeg er den personen jeg er i dag. Jeg er en person som vil hjelpe alle og setter alle før meg selv. Sånn har jeg altså alltid vært. Altid så kommer vennene mine først. Jeg har jo også hatt min share av litt mer skumle ting. Halloween er jo noe jeg digger. Og jeg digger litt sånn skummelt. Jeg digger ikke sånn som The Ring og alle det der, sånn svettetrillere. Nei, vær snill, kutt ut. Men for eksempel sånn som det bildet her, så det er sånne ting. Penny Dreadful er en serie jeg bare, oh my god, I love it. Jeg digget jo også den Notre Dame-filmen fra Disney, så jeg tegnet veldig ut de. Det ble noen tegninger av det, for å si det sånn. Jeg er jo oppvoksende gutter, så når det da endelig kom litt jenter opp i grannet, så var ikke jeg så veldig vanskelig å be og leke litt med de også. Og deriblandt så var det da hun her, som ga meg da førsteplass i bamselekene. Jeg husker ikke hva det var, og jeg vant tydeligvis gullmerket, så jeg var tydeligvis amazing i det. Som alt annet. Nei, herregud, jeg skal ikke være cocky på meg selv, men jeg er konkurransinstilt. Det bare sier jeg. Men i hvert fall, altså... Ja, jeg vet ikke hva bamselekene var for noe, og hva det innebar eller noen ting, men jeg fikk i hvert fall førsteplass, så det var jo da veldig hyggelig. Her igjen så kommer vi litt videre inn på det med at jeg elsket å tegne, og at jeg elsker skummelt. Jeg vet ikke helt hvem det her er, eller hva inspirasjonen var, men... I hvert fall 90-tallsmote, det skal være sikkert. Og hva det her er, det vet jeg ikke, men jeg husker at det var noen intervjuer i kunst og håndverk på barneskolen, så don't ask me. Jeg har sikkert tegnet broren min når vi var små, altså. Det var tull, men
Jeg vet ikke hva det er. Jeg var jo sammen med søsteren min, så pleide vi å passe hestene til nabodama. Så før jeg ble livredd hester, så tegnet jeg da hennes 4 hester. Åh, Jesus Christ, jeg blir klein av meg selv, altså. Og jeg hadde en kanin som het Pia, og hun ble jo plutselig bare borte en dag. Hun var jo da min første kanin. Så jeg tegnet da Pia, og skrev savnet. Kan si sånn, Pia kom aldri tilbake. Jeg vet ikke hva som skjedde med Pia, men... Altså, til mitt forsvar, det var en liten grem, så... Det var nok ikke så veldig mange som hadde noen sett den, og så hadde hun garantert visst at det var vår kanin. Fordi hun var den eneste kanin som løp fritt i sommeren. Og igjen så er det jo dette her med skummelt. Jeg husker at vi lagde det her, og jeg husker at det var en all of spooky periode. Det verste er at man skal være passet med perfekt om det. Altså, det er jo... Jeg vet at det er ansiktsform og sånn, men... Du blir jo litt sånn dvasker i huden etter hvert, og litt mer sånn bollete, liksom. Eventuelt at du var bollete da, og vokser da og der. Det går en, sånn enten eller. Jeg har blitt litt mer sånn bollete høyre på året, men den passer faktisk veldig bra. Surprise for that! Men uansett, jeg håper at du har hatt det morsomt med å få vite litt mer om meg og barndommen min. Og at det her er samme vlogger du vil se mer av. Og ikke glem å subscribe kanalen min og legge igjen en tommel opp hvis du likte det her. Og da vil jeg takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra! Jeg fant igjen en bok som jeg husker at jeg var så veldig glad i når jeg var liten. Det er da Bestemor, Eia og Ekebergtrollet. Og så bare tar jeg opp den, og så ser jeg at det står «Til Else Marie fra Erlén Vestrum». Erlén Vestrum er jo hun som har laget den boka her, altså forfatteren. Og så blar jeg da litt videre til Anette fra Karin, mai 2000. Mens mormoren min fikk den i mars 2000. Så sånn har vi gjort det hos oss. Jeg fant også igjen en gammel 4H-oppgave, og der skryter de mye masse, og så skriver de også fint at du har satt inn vetemel og sukker i boka. De er to viktige ingredienser ved baking. I dag, i 2017, det her er fra 2000, jeg er ikke glad for det, fordi, for å si det sånn, sukkeret og melet er der enda. Det, ja, 17 år gammelt melt og sukker, det holder seg ikke, for å si det sånn.